Velkommen tilbake. Nå har Emma hevet på seg mikrofon og fått med seg et kamera og løpt ut på gata for å se hvordan stemningen er i forkant av demokratitoget. Skal vi kikke om vi har fått med oss Emma? Hallo! Hei, der var du! Hører dere meg greit? Ja. Vi hører deg bra. Hvordan ser det ut der du er nå? Altså, det begynner å fylle seg litt opp. Ja. Ser dere folk her? Absolutt. Og full korps og et langt tog av barn som skal være med. Barn og voksne, politiet er her, ordføreren er her. Maria, som vi hadde inne i studio her forleden dag, er på plass. Så jeg tror dette her blir et langt og fint tog, altså. Ja. Hvor i Arendal er det du befinner deg? Akkurat nå så er jeg på Kanalplassen. Hvis dere ser her borte, så er det fullt av stands som er rundt på hele plassen her. Og de har ikke åpnet enda, for de åpner ikke før klokka blir 11, som er litt over en time til. Men her er det jo også fint å gå og se på stands litt senere i dag. Så her blir det fullt av folk etter hvert. Det ser ut som sola skinner i Arendal i dag også. Veldig. Altså, det er så nydelig å være her ute. Jeg er veldig glad for at jeg tok på meg litt ledere og ikke sånn tjukke genser i dag. Det var mer riktig. Så jeg tror det blir en skikkelig fin dag, altså, i Arendal. Men hva er det egentlig som skal skje der du er nå? Altså, nå skal vi gå i altså, det er Korp som skal spille, og så skal vi gå bort til Torvplassen, hvor da det vil være en offisiell åpning. Og så sender vi jo derfra etterpå. Men jeg har finnet noen korpsfolk her som vi kan snakke litt med. Ja, spennende. Hører dere greit? Ja. Da står vi her med Ida Maria. Ja. Ja. Ser dere greit? Ja. Hvordan er det å skulle spille i korps i dag, Ida? Det er veldig gøy. Ja. Hva er det dere skal spille for nå? Vi skal spille et par marsjer som vi spilte på 17. mai og i 10. mai. Ja. Hvorfor er det så viktig at vi har et demokratitog for barn og unge, tror du? Jeg vet egentlig ikke helt, men Det er kanskje en fin måte å samles på. Ja. Ja. Er det stas å være og spille fremmest i tog? Ja, ja, det er veldig. Har du spilt lenge? Jeg har spilt 4 år. Ja. Og så hvilket instrument er det du spiller på her? Jeg har spilt tverrfløyte. Ja. Har du mulighet til å gi oss en liten lyd? Ja. Det der blir kjempefint. Ja. Og hvor er det dere kommer fra? Vi begynte å gå der oppe, og så er liksom skolen vi øver på etter Morgenbyr, da. Morgenbyr, ja. Kommer den her fra Arendal? Ja. Så fint. Og her har du, er det folk du går i klasse med, eller er det på kulturskolen? Det er egentlig bare folk jeg har møtt i klasse. Ja. Altså, jeg kjenner de egentlig ikke fra skolen og sånt. Ja, det var kjempehyggelig, da. Det virker jo som at dere har det veldig hyggelig her sammen. Jeg gleder meg til å høre dere. Det blir kjempefint å skulle gå i tog med dere etterpå. Takk skal du ha. Ok. Da er vi videre her. Skal vi se hvem andre er det vi vil prate litt med? Er det noe dere lurer på? Det ser jo ut som folk begynner å samle seg. Hvor hadde du ordførende? Eller han bare har kanskje gått på scenen for å gjøre seg klar? Han står og snakker med politisjefen, ja. Men det er mulig at vi kan snikke oss litt grann bort her. Vi bare venter litt grann. Nå tenker jeg vi bare kommer over. Vi er i dyp diskusjon her nå, så vi burde nesten fatte på film. Det er jo, vi kan jo høre litt med Maria her. Nå driver de og avfører. Her, så begynner jo folk å dukke opp, så det ser ut som at det skal bli litt av en folkemengde i dag også. Skal vi se. Vi kan jo nevne at når vi har vært rundt i gatene og på arrangementer, så er det jo veldig tydelig at sikkerheten er godt ivaretatt. Vi er live. Har dere mulighet til å slå en liten prat? Ja?
Her står vi med ordfører og politidirektør. Politidirektør? Ikke det er så viktig, men. Jo, men du, det jo veldig stas, da. Hvorfor det så viktig for deg å gå i tog i dag? Jeg tenker vi skal markere at holdt jeg på å si, det er ungdommen og barnas dag også. Det å delta i Arendalsuken, det å delta i debatter og ytre seg, det er en rettighet også for barn og unge. Så jeg synes det er kjempeflott å kunne få lov til å gå bak tog og støtte på med. Ja, så fint. Altså, merker du at det er stor interesse rundt politiet? Altså, det er det alltid. Ja. Og det er sånn takknemlig, for barna er jo så vennlige og hyggelige og synes det er stas med politiuniform. Og i tillegg deler ut litt kjærlighet og sånn kjærlighet for pinne bort i bua vår her, så får vi tilstrømning. Ja, og det er jo også en trygghet for de unge at dere er til stede. Ja, jeg tror nok at de opplever at politiet er der for dem også. Ja, ja. Så bra. Og så står vi også her med ordfører. Og du skal være med på åpningen her i dag. Ja. Ja? Er det bare det vi kan forvente oss av åpningen? Du, jeg er like spent som deg. Ja? Ja. Jeg bare gleder meg. Jeg skal bli intervjuet ja. Som en del av åpningen. Og jeg aner rett og slett ikke hva jeg skal bli spent på. Og det er jo det som er spennende. Er jo det uventet. Og... Nei, jeg bare gleder meg. Det er jo så utrolig gøy med Arendalsuka om. Og så synes jeg også det er en påminnelse om at vi ikke skal ta demokrati, og ikke minst det å ha muligheten til å påvirke demokratiet for gitt. For vi skal jo ikke glemme hva som skjer rundt oss nå i mange land, og spesielt det som skjer i Afghanistan, der vi er veldig mange som holder pusten i forhold til rettighetene til innbyggerne. Så det at vi også er med på via Arendalsuka til å sette fokus på vårt demokrati er utrolig viktig. Virker det som at de unge er interessert i å bruke Ja, jeg opplever også at via skolen og via foreldre, via venner og sånne ting, så har de lært også noe mer og mer å si fra. Hvertfall siden jeg er vokst opp, så er det mer og flere ting de kan gjøre plass, og de kan si fra. Og, ja, det er mer fokus på det, og det synes jeg er veldig bra. For hvis man ikke sier det fra, så kan man ikke gjøre noe med det. Ikke sant? Og det er det som er veldig bra. Ja. Vil du si at det derfor så er det så ekstremt viktig å stemme også i disse dager for de unge? Du er altså som folkevalgt, og det å ikke bruke stemmeretten sin, ja, jeg vet ikke hvor langt jeg skal dreie det, det gjør vi bare ikke. Vi må bruke stemmeretten, og det er utrolig viktig. Jeg husker selv første gangen jeg gikk og stemte, det var første gangen jeg hadde mulighet til å gjøre det, og ja, jeg opplevde det hvertfall som en ære. Ja, og når var det du stemte første gang? Det var EU-valget i 1994. Ja, ikke sant? Men hvordan er det opplevelsen? Altså, hva er det du gjør totalt gjennom prosessen for de unge som ser på? Ja, det som er jo at du har et valgkort. Du har fått et digitalt valgkort, så det må du huske å ha lest, sånn at du vet hvor du skal stemme. Så regel er det på en skole, en institusjon eller et bibliotek. I andre så kan du få stemme noe på biblioteket. Det er sånn at da er det bare å komme, og du har legitimisjon med deg. Og så tar du og registrerer deg, så blir du henvist hvor du skal gjøre det, og da får du velge også partiet. Så bra, tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Da ser det ut som at toget her er på vei til å starte. Vi går og steller oss bakerst med de andre her. Så blir det veldig spennende å se. Det er veldig gøy å endelig kunne gå i tog. Det er lenge siden. Veldig mange barn som er ivrige, og jeg skulle gjerne filme dem, men det kan vi ikke. Men de jubler og er skikkelig gira og engasjerte for å nå skulle snart gå i tog. Det høres jo ut som det begynner å bli riktig god stemning ute i Arendals gater. Ja, det gjør det absolutt. Så ser jeg litt kjent folk her. Og noen vi var og spiste mat hos her om dagen, som drev og vinket, og alle er gira og smiler. Og ja, jeg tror folk bare er skikkelig glade for å være ute blant mennesker igjen, og ja, kunne være en del av noe så stort som dette her er. Da. Mm. Så hvis vi ser, jeg kan ta litt oversiktspill her nå. Så vi et blant folk. Og så er det politi som er til stede, ordfører. Nå er vi i gang! Nå er vi i gang!
Klarer dere å se helt fram I der? Vet ikke om dere ser helt der, ikke sant? Og her går jeg da med ordfører og politidirektør bak meg, og de også super happy med å endelig gå I tog. Det gøy! Det god stemning! Masse folk som vi går forbi, ja. Yes. Ja, her går vi forbi alle båtene. Bare gå litt på siden av vågen, så dere får sett litt. Her det jo... Her det jo masse båter som også står. Vi løper, sånn at dere får sett litt korpset som spiller. De som ikke kjent I Arendal, at nå jo du I pollen. Nå jeg I pollen, ja. Og det sånn det ser ut I pollen. Og nå nærmer vi oss korpset her, så det blir sikkert fullt liv. Her ser dere hvor stort det for folket at vi også har en Arendalsuka ung. Og her ser vi verter som står og ønsker alle det samme. Så tusen takk! Da går jeg også inn på plassen her hvor det skal være offisiell åpning. Og det ser ut til at den straks I gang med å starte. Og her ser vi inn på torvet. Dette torvscenen. Hvor det ting som skal skje, som vi skal sende fra nå, ganske straks. Så dette var veldig gøy å være med på. Ja, utrolig gøy å se, Emma. Det ser ut som en god stemning, og det jo lite som så jovialt som korps. Absolutt. Og her står vi også med prosjektgruppa på Arendalsuka. Vi hadde jo deg inne her om dagen. Hvordan synes du stemningen? Dette helt fantastisk. Det så rørende, og det så nydelig å se unger I gatene og som skal inn og være med på dette arrangementet. Dette så... Vi så heldige som har mulighet til å ha det tilbudet på barn I vår by, og dette stas altså. Det veldig stor stas. Tusen, tusen takk. Da tror jeg vi setter over til dere igjen. Ja. Men dette var veldig gøy å være med på. Tusen takk skal du ha, Emma.
Da skal vi straks sette over til akkurat den scenen Emma på, sånn at dere kan få se den offisielle åpningen av Arendalsuka Ung.